drama. Sex sang, hjernen går rundt. Det er bare sur, det er ikke hun. Det er bare tatt i hund. Uten at det er sunt å gjøre motsatt stønt. For dette er ikke en eneste grunn til at jeg er tørr i munnen. Men det er jo ikke noe å ha på sin. Jeg burde ha det ut vann, derfor kan jeg ta fram det. Så klar. Ta fram drinken. Trippe drap. Drink i vann, jeg sier det. Kikker her, Lasse. Jeg holder meg selv for svar. Ingen andre kan. Ja, det var det. Da tar vi derfra. Ok, kom igjen, alle sammen. Dette her er noen ting jeg skal prøve å få til å bli. Derfor sier jeg det som nå jeg skal si. Dere trenger ikke å følge på. Dere kan også gå deres egen vei. Jeg føler som jeg kommer med og har noe å følge opp med. Hvis ikke jeg vet det, så blir det noe dere trenger å følge med på. Det er sånn jeg vil tro at alle kan fortsette å følge etterpå. Med på det som jeg gjør nå. For det er sånn det går. Og for alltid vil jeg tro. Dere kan skjønne at dette her er for å få tankene til å bli grønne. Jeg gjør det bare bra. Dere kan ha det så veldig bra. Ja, men faen. Men ikke andre, tenk på det. Dette her er det jeg venter med. Jeg kommer med til slutt. Dere trenger ikke å si at dere er ut. For dette her er ikke sånn. Dette her er fullt. Dette her er... sa du. Dama di utbrett og rundtur. Det var bare tull. Men... ok, for å ikke være for full. Smug. Så sier jeg, ok. Kroppen revner under hjulet. Sett meg når ingenting stemmer. Det henger ikke lenger. Det dreper jeg meningen med. Men dere må tenke etter. For dette her sleper på en sak som er bedre enn å følge med. Uten hjerne, for dere trenger ikke mer. Dere skjønner det jeg ser. Dere tenker, og ingen ler. Men det er det ikke noe mer å si om, for det er... det er ikke mening med det. Faktisk jeg som bare prøver å være morsom. Ko-ko. Og være tøv. Si rima, som om det ikke er en bløv. For det... ta det ut av hodet. For det kan du jo tenke deg etter fjern. Det var det jeg gjorde. Jukser. Ja. I stedet er du til god. Tar det for data. Dette her er alt jeg har lagt det bak ifra. Tekst og hør fra andre siden. For det er min hvite time. Jeg er skikkelig sterk. Mental. Psykisk. Leter etter svar. Men ingen andre. Ganske rar, men det er ikke bra. Si noe galt, så derfor er det jo jeg som har slått alarm. Debe, faen. Faen, bare begynn å gro. Jeg dyrker. Ingen som ikke kan se. Kjøp på fingeren, kjøp. Jeg kjenner noe. Nå. Få det med. Nå. Nå for deg. Skjønt at... tiden skal bli bedre. Jeg har hørt deg. Det er ikke lett å se at jeg ikke er så smart som jeg ikke er. Det er så dumt at ingen trodde det var sant. Men mann, det er ikke sånn. Du er klar. Jeg er så forklart. Rart ut av det er forsvart. Det finnes ikke hat. Selv om barsen er hoppet, så er det fortsatt fart. Fart! For dette her er... genialt! Lagt bra! Og selv om enden er bare til allting fart! Ja, jeg skal ikke komme med noe mer hadeprat. Jeg vil ha det tilbake til Svavard. Forrakt! For dette her er... la det bli! Skikkelig! Hadeprat! Skadelig bra! Men ikke ta det for ille å... for dette... det er en lang vei å gå, og det er som skjønner at dette her har vært min en stund. Og holde seg på tak. For bra. Det er sånn det blir lagt. Ikke for akt. For å lage et hakk med. Take it back. Spre bønner, lik så godt. Så godt. Ta et tre. Få det over. Ta det inn. Ta det tilbake. Lukt, blås ut. Vær en annen.
Nei. Få det inn. Vær deg selv. Ikke ja. Det er det du kommer lengst med. Fordi du... Dette er... Hva er den du trodde? Til å lytte på en kveld. Dette her er... Og meningen. Gjøre så jeg... Vil finne ut av det selv. Det gjør du. Og... Tenke... På en brygge. Og skjenke... Det kan jeg se. Om du følger med. For de som kan tenke... Leter etter det rette ordet. Jeg leter etter ordet. Er det det? Trenger jeg å si noe mer? Jeg leter etter ord. Jeg rimer. Jeg skal bruke flere timer på å få... Så leter jeg etter ord. Dette her skal bli eksepsjonelt. Det var det jeg gjorde. Godt men. Skape glede. Tulla. Som ingen kjærlighet. Kjenne. Som ingen trenger. Fordi at vi vet at dette her er mine stemmer. Som faktisk får noe ut. Dere burde skjønt at undervisstheten min er tankegrønne. Til å tenke godt om deg. Og derfor er jeg enig med deg. Og jeg er... Derfor kommer jeg tilbake fra bort. Ja. Jeg vil være den som viser vei, og mine andre vet det. Jeg kan følge etter om det ser det. For dette her er... Så det er en kjærlighet som vi kan følge opp i en evighet med. Dere burde ikke skjønne at vi ikke trenger mer enn dette. For dette her er to tette. Og en badehette. For de som treves med... Derfor trenger vi ikke drepe. Er dette det beste trekk? Vi er allerede død. Dere burde skjønne at folk ville stått i kø. Hvis jeg hadde... Klippet. Invitert. Rokka. Bråk om jeg bør. Sjokka. Med på meg selv. For dette her er... Ut av det grå. Og dette her er... Ord som jeg bare følger opp med nå. Og kommer til å... Står for å på. For dette her er hiphop nå. Og dette her skal gå tilbake til... Så sa det jeg sa. Og derfor er vi... Ingen skal. Ingen skal. Tatt ut av syn. Hiphop er ikke død. Hiphop skal ikke død. Ingen skal her er. Hiphop skal ikke dø. Ingen skal drepe. Hiphop skal ikke dø. Ingen skal drepe. Hiphop skal ikke dø. For dette her er... For dette er ikke det første du har hørt som er fett. Sett inn i en vild miljø. Som er min. Som kan vise sitt rettelagt forhold. Selv etter dette. Dette her er riv som jeg skal... Og lage bra. Men jeg bestemmer. Av den grunn ener hun. Hjem på Bahama. Og si. Dette her er. Som om det. Drama. Dette her er. Varfor å følge med her jenter. Så jeg har råd til å jenta. Kom igjen og tenke. Så du kan jenta av disse. Kom igjen av din siste lenke. På dette gata. Slutt da. Som min andre kan ta deg bente. Sånn tatt av slutt. Det er ikke sånn. Nei. Ikke glem på hva jeg viser. Det blir lurt. Du bare triver at du viser. Vi tar deg hjemme rett. Men det er kanskje også det du gjør, men... Eller skviser, kviser. Mot deg fjern. Tenk positivt. Ikke glem. Dette her er... Si hvem. Se deg fjern. Så du... Gjør noe med deg. Gi råd, begynne deg. Alle kan. Jeg har for noe. Ikke gi opp om. Jeg lover mann. Så bare vil du fortsette å følge av. Husk på det. Og ikke gjør det alltid. Tråkk etter tråkk. Som om du... Hip-hop. Rocke. Roll. Hip-hop. Og resten av oss. Rock'n'roll. Hip-hop. Dette vil aldri si stopp. For dette her er så godt nok at det kan bli lock og slopp. Men det kan ingen gå for nå. For det er bare å... Scratch. Full. Stop. Si så. Kjøtt. Dritt. Så. Fucker opp hele bit. Dette her er... Skatt for en liv. Jeg er på vei opp fra dritt. Fordi den ikke skjuler. Sitt eget talent.
Det er noe andre har ment, men det er ingen som venter noe mer. Du blir døtt da. Tilbake til min egen innsats. Den bøger. Den røger. Vi klikker på deg. Ingen andre trenger å være så trengt. Den legger linja opp i et vers. Når jeg sier det for oss. Hold kjent. Følger meg. Si hvem som du er hiphop i huet. Representant for Østfold og Buskerud. Oslo og Akershus. Samme Vestfold og Agder. Ja, og hovedstaden. Jeg håper dette forklarer. Stavanger. Bergen. Langt nord i Tromsø og Harstad. Folk som svarer. For vi er arrogante. Som Oppland. Om du har trøndere eller bøyre. Og hva med Drammen? Det burde vært jeg som ikke er far der. Drit av ful. Slå det sammen. Slå. Men alle andre her. Så sånn, jeg må tilbake til min egen skalle. Fordi jeg holdt på å få falle ut av rivet. Derfor er det mitt indre som teller. Og jeg er tilbake fordi at det må jeg bruke på å fortelle alle andre som ikke skjønner dette rivet. For det er det jeg skal ha det til å bli til. Dere må Boring, følge opp hver linje. Ikke sur mine. Tenk mindre. For en morgenting. Med dine. Som ikke beroliger sinne. Ikke forsvinner. For jeg, i tanker, som ikke er som må en helt av bare på. Dere burde la den bli svaret på deres indre ønske, for dere trenger ikke noen andre som ønsker på hva du skal gjøre. Du trenger bare å høre på din indre stemme, og når den er der for deg, er det som om. Du har aldri glemt. Skal jeg ikke være så jævla gæren? Jeg skal bare prøve å få deg til å lære å behandle rima som det var en ære. Fordi at jeg legger min arm tilbake til hiphop. Steinalder. For jeg er... Og det vil jeg aldri få nok. Så dette her er riktig bra. Fantastico. Si hvem sa du. 330. 2018. Hiphop. Ok. Litt. Fuck, men. Det er noe. Fuck på samme språk. Du skulle sett at det som jeg har vært en annen gang. Jeg kan trykke. Nei, det er jo ikke for mye folk å si, men ikke vi som gjør det. Jeg gjør bare ta mot min kjønge. Hva som skjer? Jeg vet ikke hva jeg gjør. Hva som faen er det? Hva lager du? Skal du smekke? Nei, jeg skal ikke bli. Flytt inn til tiden. Nå er jeg inn i det. Dette i min havet. Bra. Nei, jeg er forbi. Men det driter jeg i det. Forbi med en tid. Det må overleve. Det er sånn det går. Når livet er hardt. Du kan bare prøve å skjønne. Det har en start.
Og derfor derfra det begynner. Ingen andre kan se så mange syner når de går rundt og ser tilbake. Ingen andre kan ha det. Så derfor må jeg være akkurat her nå for å svare. Dere trenger jo lade sjela og lade. Bli med det som er over. Fordi det som er over, det er over, det er over. Derfor jeg trenger ingen andre å si noe mer enn det utenom at dere skal forstå det. For dere må trå på og trekke pipa og holde troa oppe. For dette her er kult. Dette her er det jeg har å gi for lurt. Men ingen andre vil bli så ut. Blås ut. Innvikla. Rundt om denne skipe utdekningen av det vanskelige fantastiske år er som hiphop, Sivens og Jul. Lur. Dette her er bare drit for de som det trenger ikke bare la det være. For dette her er yeah, meg som synes det er fint. Bare gjør dette her, for jeg er ingen som har øvd så jævlig mye den. For da, nå er jeg, føler jeg meg bare tøff og jeg er alene. Men alle andre kamerater mine skal få seg en overraskelse om de tror jeg er for tøff. Jævla prankster. Det er blått om en time, men det gjør ikke det. Hva sier du for noe? Edan? Litt mindre. Edan. Men, sing your shit face. Jeg kan. Gjør det ikke, Martin. Det blir som det blir, men dette er det det er. Dette her er mitt sier at Fristin. Jeg er meg selv. Platte Minks. Woman Arsenal. Hvis du hører. En tråd for å koble mellom ører. Jeg kan gjøre masse dritt uten å må ta ordet for andre, men se hva jeg spør, så slår jeg svaret. Fy sant, dette her er mås, og ingen andre er som oss. Forskjell dere da må dere gå rundt om, blant oss, toss, og ikke skjønne alt. Vi ikke alltid slåss, for dere er helt på jord, men dere er på tross, er verst på en helt annen klode. Derfor sier jeg stopp. Og dere må komme dere vekk. Dere må skjønne at du og dere har blitt sett. Dere skal skjønne hva er rett fra rett, men ikke lege et hjernesvett som ikke tenker så jævla lett. Ettersom vi utsettes for fiendtlighet. Snurrer rundt av vett. Det er noe å fortsette med, men det kan ikke, for at det skal henge og det skal trenes fram med en bedre etterlengte hjerne som ikke trenger noe mer for at den blir satt sammen fordi det er korrupte og har noe i hodet mer enn at den er forstørret. Den er forstørret, den er for å høre, den er til å ta ut av øra, den er til å plassere midt i for smekkelås, for å fortelle. Men derfor er det litt for mye å si til å gi noe tilbake i tid, for det kan bli det samme som jeg ikke har å si, fordi at jeg driter i det, og det skal være rimet, for det kan ingen lide med, forstår jeg, og jeg er den som følger opp her, og dere er der, og ingen er så svær som det dere tror dere er, derfor er ikke jeg dette her, men dere er jo der dere er, og derfor er jeg. Ikke der. Okay. For den som ikke skjønner, ikke jeg er der liksom. Jeg er ikke der. Jeg er ikke der. Lage noe originalt ut av et spor. Smokk. For dette her vil spre seg som illeluktende lukt. Fordi det gjør vondt. Dump. Ettersom at jeg slipper det tungt. En hel jævla klump. Jump. For det er fucked. Yep. Og det er fucked. Og det er fantastikår. Ja, og det vil ære bankord.
med funk. Rett og slett si, hvem sa du? Faktisk du som de som. Du som meg. Yay! Jeg ser deg. 2018. Jeg er. Litt komprimert, men. Køttet er i hvert fall originalt. Og fremdeles er det fylt med kjærlighet. Hahaha. På en dag. Som vil være glemt i morgen, men. Det kan jo gå bra. Allikevel. Nei. Sjokka blir du. Jeg er... Sjela lada. Tror du. Og noe du kan bli gala. For dette her er... Jada, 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 jada! Lukas øyne! Jada, jada! Dere trenger ikke å ta det ut med tran... La, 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 tanken vandre! Og det er alt jeg har å si om sangen!